Velkommen eller velkommen tilbake til ukas sytips. Jeg heter Elisabeth og går under navnet Frøken Bartnes i sosiale medier. Hver mandag så poster jeg et sytips som er enten sømteknikk, utstyr eller andre ting som er sømrelatert. Og her er ukas sytips. Sytips handler om poser. Og grunnen for at jeg har det som ukens sytips, det er fordi at jeg laget en sånn instruksjonsvideo om hvordan du syr dem her. Og da har jeg fått veldig mange spørsmål i forhold til hvordan faktisk den teknikken jeg bruker, og hvorfor jeg gjør det på denne måten. På innsida her så består posen av to like rektangel. Og det jeg gjorde først, det var at jeg overlokket bare på alle fire sidene på begge rektanglene. Og så etterpå så har jeg sydd med rett søm langs de treene her. Og en liten sånn åpning på den ene siden, så jeg skal få plass til å tre gjennom en snor etterpå. Og så er det en god del som har spurt meg, hvorfor tok jeg ikke bare å overlokke de tre sidene her sammen med en gang, i stedet for først overlokke og så sy dem sammen. Og da skal jeg vise det, fordi det har jeg gjort på den her. Det har jeg først overlokket to kortsider på toppen, og så overlokker jeg de tre sidene her sammen. Men utfordringen er nå, når jeg skal lage en snor og lage en løpegang. Så hvis jeg bretter ned her nå, og så syer jeg langs kanten her, hele veien rundt, for å lage den løpegangen. Og kanskje jeg setter av da et par centimeter på den ene siden, så snoret kan komme ut. Hvis jeg gjør det, og så retter du posen, sånn som den egentlig skal være, så vil snora komme opp fra innsida av posen. Og det var ikke det jeg ønsket. Jeg ønsket at det skulle være sånn som på denne blå posen. At snora kommer ut på en åpning der. Så det er grunnen for at jeg overlokket først, og så sydde jeg sammen med rett søm etterpå.